For elever med multifunksjonshemming og utviklingshemming deltagelse og medvirkning viktig for å kunne oppleve å ta egne valg og påvirke hverdagen. For Herman Moen Engelstad har helt enkel bryterteknologi blitt et viktig hjelpemiddel og bokstavelig talt hans stemme. Jeg tror det at du kan delta, at det deltagelse på ordentlig. At du kan sette i gang noe eller være viktig i prosessen mot et produkt eller ja, det må være enkelt. Og vi har jo prøvd mange ting men da mister han interessen fordi det blir for komplisert. Så det må jo legges til rette for at det skal være mestring. Herman, nå kaka ferdig. Skal vi glede noen med den kaka, eller? Ja, det gjør vi. Herman en kar som trenger alternativ og supplerende kommunikasjon. Det gjort utprøvinger knyttet til bruk av blikk og peking for å kunne få sagt ting til omgivelsene. Men han strever med en veldig vanskelig motorikk, sånn at vi har landet på en strategi som handler om spørsmål og bekreftelse. Hvor da nærpersonene må bli dyktige spørsmålsstillere, og hvor dette kan utvikles i retninger hvor det stilles flere spørsmål i rekkefølge, og hvor han bekrefter på det spørsmålet eller på det svaret som han ønsker å gi. Jeg har bakt kake. Vil du ha et stykke, Lise? Det vil jeg gjerne, Herman. Bryter gir jo muligheter for omgivelseskontroll, og skaper muligheter for deltagelse, påvirkning og medbestemmelse. Og det finnes en rekke muligheter innenfor området praktiske ferdigheter, og også innenfor området fritidsaktiviteter. Vær så god! Og nettopp det å tenke kreative løsninger ved bruk av enkeltteknologi et stikkord for å skape nye arenaer for deltagelse og medvirkning. I dag skal Herman og noen av kompisene teste ut en helt ny bryterløsning for skyting på blink. Jeg spør Herman, nå det din tur. Herman, nå det min tur. Jeg prøver å finne ut av hva han mener, og finne ut av hvordan han snakker og hva som betyr hva. Og så prøver jeg å snakke litt rolig og forsiktig, sånn at det enklere for han å forstå. Når vi tar han med, og han kan være delaktig og sette i gang det som skjer, eller være viktig da, i den prosessen før man har et resultat, så ser man jo en helt annen glede når man kan virkelig være med og delta. Jeg tenker at det å føle mestring, at det ser vi så godt hos Herman, når han liksom kjenner at han viktig i det vi driver med. Skal vi skrive en beskjed til mamma da? Skal vi skrive Hei mamma, spiller på lykkehjulet? Ja. Sosiale medier en annen arena som har vist seg å være både nyttig og morsom. Gjennom Snapchat kan Herman dele bilder fra sin hverdag med de nærmeste. Vi bruker Snap, og så bruker vi FaceTime. Snap jo egentlig litt med å se hva Herman gjør, hva vi gjør, så vi veksler litt meldinger. Herman, nå må du følge med. Kan dere huske på å sende med Herman sin grønne ytterjakke? Ytterjakke. Og så trenger jeg tilbakemelding på når Herman reiser på svømming på Ringeriksbadet på tirsdager, og når han skal bli hentet. Det har jo ikke vært noe greit hvis man ikke kan få bestemme over sitt eget liv. Noen ting, da i hvert fall. Det blir så begrenset det livet han har egentlig, fordi at det så mye som skal ordnes og fikses rundt disse barna, som multifunksjonshemmet, og i hvert fall at de kan ha litt gleder i livet, og deriblant velge noe som av interesse. Se her. Se så fin du ble da. Skal vi fortelle mamma hva vi driver med, eller? Herman har veldig glede av å dele det han gjør, tror jeg.
Han har glede av å glede andre ved å vise frem. Han er veldig, veldig tydelig på at det er kult når vi tar snap av det han gjør og sender det videre og kan fortelle familie eller venner eller hvis vi glemmer å snappe i en situasjon, så er Herman ofte lang i blikket bort til iPad eller er tydelig urolig. Og nå har vi jo skjønt at det er kanskje spørsmålet vi bør spørre. Åja, har du lyst til å dele det med noen på Snap? Og det vil han alltid. Det tror jeg han synes er skikkelig gøy. Og det å dele er viktig på flere arenaer. I dag skal Herman vise fram presentasjonen sin fra besøk på brannstasjonen. Etter en lang deltagende prosess er bilder, film og tekst ferdig i appen Book Creator. Herman var så konsentrert. Jeg tror vi jobbet i 2 timer med å finne ut hvilke bilder, hvilke bakgrunn, hvilke filmer, om vi skulle ha overskrifter, om det skulle sies noe inn i boka. Så jeg spurte, og Herman svarte og valgte. Men deltagelse handler om mer enn å være med. Å kunne ta regi og selv styre valg er helt sentralt. For eksempel når en skal spille musikk sammen med kamerater. Hvis dere ser på Herman der, så ser dere den lille bryteren. Tenk at man kan ha så mye gøy med en liten bryter. Vi ser glede. Ja, han har tydelig glede av å være med. Det er stor glede. Det ser vi ved smil og lyd og Skolen for en elev som Herman må med nødvendighet bli litt annerledes enn det blir for andre elever. Medbestemmelse og deltakelse vil jeg si er forutsetninger for livskvalitet, for å ha det bra i hverdagen. Og i og med at det er det, så er det også forutsetninger for læring. Og en skole må da etterstrebe på alle bauger og kanter muligheter for deltakelse og medbestemmelse.